Som du sikkert vet, det nå et krav om at vi må tekste alle videoer vi bruker i undervisning i Norge. Til daglig så jobber jeg i høyere utdanning, og mange UH-institusjoner i Norge har egne verktøy for dette. Men hva med lærerne i grunnskolen? Det nemlig veldig mye jobb å skulle tekste en video fra bånn opp. Og hvis det noe vi mangler som lærer i Norge, så det jo tid. Da har jeg en kjempegod nyhet til deg. For nå har vi endelig fått inn en automatisk tekstetjeneste i Microsoft Stream. Og denne tjenesten skal jeg nå vise deg hvordan du kan ta i bruk selv. Når du har logget deg inn i Office 365, så går du opp i venstre hjørne på skjermen. Der har du disse tre prikkene. Så trykker du på dem, så får du fram flere valg. Som du ser har jeg Stream liggende her oppe på toppen. Det kan være for at jeg bruker den ganske mye. Hvis du ikke finner den der hos deg, så går du ned her på flere apper, og så blar du deg nedover lista, og så finner du Stream. For enkelte, ytterst få av dere, så kan det være at institusjonen ikke har aktivert tjenesten, og da det dessverre ikke tilgjengelig. Jeg trykker på Stream og kommer inn i tjenesten. Nå har du to valg. Har du spilt inn videoen fra før, eller skal du spille inn videoen her og nå? Hvis du skal spille inn en video her og nå, så kan du trykke her på ny innspilling. Da kommer du inn i et eget vindu, som du må kunne spille inn både en talking head video, sånn som jeg på skjermen akkurat nå, men også har jeg muligheten til å trykke på record screen, og da velger jeg å dele skjermen min, og så velger jeg her også hvilken mikrofon og hvilket webkamera jeg skal bruke. Og så trykker jeg på og velger hvilken skjerm jeg eventuelt skal ha i opptaket. Og så starter opptaket, og så vi i gang med innspilling, og jeg kan vise ting på skjermen samtidig som jeg gjør opptak. Og så trykker jeg på stop recording. Så vi i gang med innspilling. Det måten å spille inn en video rett i Stream. Men det jeg tenkte vi skulle titte på nå, det at jeg allerede har laget en film. Og den ønsker jeg autoteksting på. Så i stedet for å trykke her opp til venstre, så går jeg ned her der det står last opp. Da går jeg ned på min egen datamaskin, og så finner jeg den videoen som jeg ønsker å laste opp. Jeg har en video her om PowerPoint Live, og så trykker jeg på den, og så trykker jeg på åpne. Det som nå skjer at den filen, den lastes nå opp i datamaskinen. Det selvfølgelig ingen grunn til at du må gå om et tredjepartsprogramvare hvis du ikke har behov for det. Men jeg bruker vanligvis Camtasia for å lage mine videoer, så jeg fortsetter med den praksisen. Nå har det gått noen minutter, og filmen min lastet opp. Vi kan se at PowerPoint Live ligger her, og jeg klikker meg nå inn på filmen for å se hvordan den ser ut i Stream. Nå går jeg bort til høyre, og så klikker jeg her det står videoinnstillinger, og da får jeg opp en del forskjellige valg. Det du skal gjøre nå at du skal gå under det skillekortet som heter utskrift og teksting, og så trykker du på denne pil nedover. Har av og til opplevd at det tar et minutt eller to ekstra før denne knappen kommer tilgjengelig. Og nå skal du trykke på denne knappen som heter generer. Og så må du velge hvilket språk du nå ønsker tekstingen på. Og min på norsk bokmål, for det det datamaskinen er stilt inn på, og jeg trykker på generer. Hvis du for eksempel skulle hatt engelsk, det var en engelsk video, så måtte du selvfølgelig valgt engelsk i stedet som et valg her. Nå har det gått ytterligere 5 minutter, og jeg trykket på refresh-knappen opp til flere ganger, og nå står det endelig norsk bokmål generert av Microsoft her borte til høyre. Nå har vi fått opp en ny knapp borte til høyre, og den heter utskrift. Og nå det jobben med å gå gjennom og redigere eventuelle ord som ikke blir gjenkjent automatisk. Den sliter spesielt med egennavn. Jeg vil si at den ca. 95% korrekt, men nå skal jeg vise deg hvordan du kan redigere eventuelle feil. Her har jeg for eksempel en feil med, og her står det Windows Escape i stedet for Windows Escape. Så da kan jeg gå inn og trykke på denne knappen her som rediger. Da får jeg lov til å gå inn i teksten og rette opp eventuelle skrivefeil. Vanligvis så bryr jeg meg ikke så mye om store forbokstav og sånt nå, men jeg først var der inne, så går jeg inn, retter opp teksten, og så trykker jeg på ferdig.
og så trykker jeg, når jeg ferdig med hele jobben, så trykker jeg på synkronisere nederst til høyre, slik at den blir oppdatert i forhold til brukeren som skal se på dette her. Så la oss nå se på hvordan dette ser ut for brukeren. Hvis brukeren trykker på denne knappen, så er det å slå på teksting. Og da velger jeg norsk bokmål. Så nå trykker jeg på play. Flott verktøy for universell utforming. Befinner du deg i klasserom uten en prosjektor eller skjerm, har du... Og dette er jo selvfølgelig noe du må lære bort til eleven, at den må slå på tekstinga ved å trykke på denne knappen. For å dele denne videoen med dine elever eller studenter, så går du her på del, og så velger du kopier kobling. Du kan også gå og velge innebyggingskode, sånn som vi ofte bruker på våre nettkurs og bygger dette inn i Canvas. Men vi kan også gå og trykke her, og da har vi muligheten til å bestemme hvem vi vil dele med. Jeg sier for eksempel alle i verden. Det er ikke alle institusjoner som har slått på, og så velger jeg om de skal kunne redigere. Nei, det tenker jeg at de ikke skal, så jeg trykker vis, og så trykker jeg på bruk, og så får jeg opp en kode her, en internettadresse, som jeg kan trykke på kopier, som jeg da kan sende ut og dele med elevene mine, for eksempel i Teams. Hvis jeg ønsker å ta med meg videoen til et annet sted og lage et embed-vindu, så kan jeg trykke her på del, og så velger jeg den som heter innebygg kode. Så går jeg inn, og så velger jeg hvor stort dette vinduet som viser filmen skal være. Her er det mange valg å velge mellom, og så trykker jeg på kopier innbyggingskode. Og så går jeg over til en tjeneste som for eksempel at jeg kan bruke Canvas eller WordPress eller andre publiseringsverktøy på web. Og så går jeg inn i denne tjenesten, og så trykker jeg på rediger. Og her inne kan jeg jo skrive tekst på vanlig måte, men hvis jeg går inn på dette embed-tegnet her for HTML-kode som ligger nede til høyre, og den ser ut nesten like i nesten alle verktøy, så tar jeg Ctrl V, og så kan jeg trykke på den, så ser jeg hvordan det ser ut tilbake igjen. Så hvis jeg nå trykker lagre, så ser jeg hvordan jeg har lagt inn en lenke til denne videoen i et eksternt verktøy. Og hvis jeg trykker på play på videoen i eksternt verktøy, PowerPoint Live er et flott. Så har jeg også her muligheten til å slå av og på teksting i forhold til hva brukerne ønsker. Personlig er jeg veldig glad i å legge filmene mine på YouTube. De legger jeg på YouTube-kanalen min, youtube.com/magnusnord. Og nå skal jeg vise deg hvordan du kan ta teksten fra stream og laste den opp på YouTube. Jeg trykker nå først, og så laster jeg opp den akkurat den samme filmen som jeg akkurat lastet opp inne i stream. Den laster jeg nå opp for YouTube. Så da har jeg en samme filmen, og den lastes nå opp i tjenesten hos YouTube. Nå dro jeg den bare over, men jeg kunne også selvfølgelig bladde meg gjennom og funnet denne her. Så går jeg på neste, neste, neste. Et godt tips her er at hvis du ikke vil alle på YouTube skal se videoene dine, så kan du velge ikke oppført. Jeg er veldig glad i å dele, så jeg velger offentlig, og så trykker jeg på publiser. Og nå lastes denne videoen opp på YouTube. Nå tok den opplastningen cirka 5 minutter. Jeg går inn i videoen på redigeringsnivået, og så går jeg bort her til venstre der det står undertekster. Hadde denne videoen vært på engelsk, hadde jeg valgt språk til engelsk i stedet for norsk, så ville du fått automatisk generering av undertekster, men det er fremdeles ikke tilgjengelig på norsk. Så jeg har muligheten å legge til en tekstfil. Nå skal jeg vise deg hvordan jeg går til stream. Går inn på stream, og så går jeg på utskrift og teksting som vi var på i stad, og så går jeg inn på selve den knappen som heter utskrift. Der har vi jo tekstinga vår, og der har vi også et valg som heter last ned. Så nå lasta jeg ned transkriberingen av denne videofila fra stream, og så går jeg nå, og så vet jeg at den lander under nedlastinger, så den ligger her. Så går jeg til YouTube, og så trykker jeg her på legg til. Og så må jeg laste opp en fil, trykker last opp fil med tidskode, fortsett. Og så blar jeg meg fram til nedlastinger, der den automatisk la seg. Her finner jeg denne tekstefila, og så trykker jeg på åpne.
Og nå det sånn at nå kan det være sånn at jeg kan gjøre eventuelle forandringer. For eksempel vil jeg ha en stor P i PowerPoint, sånn og så videre. Her det også et godt brukergrensesnitt for eventuelt å rette opp feil som ble ord som ble kjent igjen feil i den automatiske transkriberingen. Når jeg kommer til avspilling av filmen på YouTube, så har jeg nå muligheten til å klikke her på teksting, og da har jeg importert denne tekstfila oppe på den samme videofila, nå bare hos YouTube. Det et flott verktøy for universell utforming. Befinner du deg i klasserom uten en prosjekt? Dette her var en demonstrasjon av hvordan du får til automatisk teksting i Stream, og hvordan du kan bruke dette i veldig mange forskjellige sammenhenger. Forhåpentligvis så gjør dette her at flere lærere begynner å tekste videoene sine som de bruker i undervisningen. Det bra, for det vi nemlig lovpålagt.